Harleisen. Nå er du klar for tur. I dag har jeg med meg Oskar på tur. Hallo. Noen kjenner han kanskje fra YouTube-kanalen Fish with Oskar. Han er en fiske-youtuber han også. Så det er første gangen jeg laget film i land med en annen youtuber, så det er ganske kult. I dag skal vi fiske litt fra land i havet. Jeg håper og tror vi vil få en del torsk. Jeg har også med utstyr til å fiske etter flyndre. Og ja, man håper jeg har vært på kveite også da. Vi får se. Bli med, så ser du om det blir noe fangst. Flyndretakkel som jeg skal kaste ut her. Det er en ny variant som jeg egentlig ikke har prøvd før. Men det er tre angler på den, og en del som er pynt. Den er ganske kort ut. Det er jo egentlig ikke meningen å kaste ut med det her, men jeg tror det skal gå bra. Så vi får se. Burde ta flyndret på det her hvis det er noe i nærheten. Egnet med reke da. Så det er spennende. Oskar! Fisk på her! Fisk på flyndrestangen! Se hva det er. Forhåpentligvis er flyndret. Nappa ikke så mye heller, så kan være flyndret over der, altså. Det lukter litt flyndret. Se hva som kommer. Det var djupt og nappa ingenting. Her har jeg flyndrehåp, altså. Det er flyndre. Det er flyndre. En sandflyndre. Ganske fin, jeg. Bare se om vi bare løfter opp her en plass. For det ikke er så høyt, hvis vi går litt bak sånn. Så smekker vi opp der. Så har vi dagens første fisk. Fin sandflyndre. Den er jo stor sandflyndre, faktisk. Det der skal jeg ta mål. Den kan da borti pers for meg, det der. Deilig! Det var faktisk pen, altså. Der har vi flyndre. Sandflyndre. En fisk. Vi har byttet plass nå. Vi skal prøve en liten annen plass. Jeg skal ta mål der flyndre skal lange den. Litt spent. Mål flyndre, da. Ja. Halet dypten er 35 centimeter. Det er ny personlig rekord, det stemmer det. Med 1 centimeter. Nydelig. Yes, det ble bare med den ene sandflyndra fra land. Men det var ny pers for meg da, så det var ganske kult. Men i dag er det ny dag, nye muligheter. Og nå skal vi ut på båttur. Og det tror jeg blir spennende, så sleng den med videre, så ser du om det blir noe fisk på båten. Skal vi prøve oss litt av torsken her? Jeg har kjøpt med sandil, og nå skal du kjøre opp på med en helt splitter ny sandil. Vi får se. Vi får se om det blir noe. Fisk på. Det er en torsk. Ja, det er en super torsk. Sett vel. Sett igjen av der, det tror jeg det går fint å bare løfte den opp. Kom bare over. Forbi deg sånn, så gjør vi. Fop oppi. Yes, nå er vi i hvert fall i gang. Fin mattorsk. Oskar fisk på, nå kommer det en stiv mattorsk. Nei, ta den av. Den må jo komme tilbake igjen, hæ? Det var jo 100 stykk. Nei, det var ikke 100, men det var ganske mange som kom etter der. Akkurat på nærheten av grunnen.
Det er litt typisk det. De liker oppe på denne. Skikkelig grønt. Jeg tror det her ser ut som steinbit først, altså den frøs så grå ut liksom. Hvis du ikke får noe, du skal bare kjøre rett. Der har vi den. Oi, oi, oi. Nei, det er kanskje større enn forrige. Nå har den bare fisk på. Nå har den to stykker som går der opp. Reppa! Den er i halen. Det er derfor den kjentes litt stor ut. Woo! Det er spruta. Det er sånn vi får opp denne saken da. Den var litt tynn, synes jeg. Den er slapp. Hvor mange? Slapp den der, den var litt tynn. Hvis jeg får den løs på en ok måte. Sånn. Ja, den var tynn. Ha det bra. Jeg er på grunn av her. Det er masse torsk. Der har han Oscar torsk på. Vi så når han beit på. Det er litt kult det her. Se der! Eller torsk, han har svært også. Den setter godt. Det var ondt i hendene å holde deg i snøret. Bare si fra hvis jeg skal ta tak i den. Der ja, nydelig! God, god. Da ble det torsk på deg også. Du vil ha litt stang ute i siste, så det var godt å få fisk, sikkert. Ja. Ja, du fikk noen kveite for ikke så lenge siden da. Der var han bort på, skal vi se. Skal bare se om han var bort. Han var bort på her, skal vi se om han tar en gang til. Torsk på. Ja, det er, ja. De står masse her, vet du. Det som er. Ja, du ser han. Torskestim. Ok, torsk, men spørsmålet om han får gå. Jeg synes han så litt tynt. Ja, fôr av seg selv, så den er greit. Det blir fort veldig grunt her, men vi kan slippe den en gang til. Ha det med en gang. Den traff når den fôr ned. På den maneten der? Jeg har aldri sett noe lignende. Se på de liksom armene på her. Det er en syk skapning. Jeg har aldri sett det der. Alle dager. Kult. Yes, da var vi på land etter den lille båten vår. Og fisketuren med Oscar er ferdig. En tur fra land, og en tur i båt. Det ble flyndre fra land, og det ble torsk i båten. Det var bort på en liten kveite, eller en liten kveite, og litt bort på en kveite, egentlig det jeg skulle si. Også helt til starten, men de er jo litt sånn vild på napp, de kveitene, så bare far videre, de gjør det av og til. Så det var jo en veldig trivelig opplevelse å ha med han Oscar, og kult å gjøre et samarbeid med en annen YouTuber. Som jeg nevnte i starten av filmen, så er han også YouTuber. Fish with Oscar heter han. Så hvis du liker det jeg driver for meg, så sjekk gjerne ut han også. For jeg tror at han har talent både på fiskefronten og på redigeringsfronten. Han er veldig flink å redigere, synes jeg. Så sjekk ut han Fish with Oscar. Og så abonnerer du jo selvfølgelig på min kanal, hvis du ikke har gjort det også. Og så ses vi til lenge da. Ha det bra. Thank you.